Ja, Nora, da ny treningsuke i gang. Starter med en god treningsøkt her med fokus på passninger og første touch. Og litt avslutninger til slutt. Hvordan var dagens fotballøkt? Jeg tenkte det var bra. Det er jo noe vi trenger å gjøre på. Så det også gikk bedre og bedre på den passningen nå. Skuddene mine satt ikke helt i dag da, så det blir jo bedre. Det blir det. Ja, men samtidig så får dere litt tips og veiledning underveis. Ser ut som den veiledningen hjelper, og dere får endret litt på teknikken. Ja, det hjelper på det, altså. Så man vet hva man skal gjøre. Men ny uke nå. Ny bolig. Ja. Hvordan har det vært å flytte inn i villaen? Det har vært bra. Thea trakk jo det minste rommet, så vi manglet klærskap. Så det ble en tur på IKEA i går. Men nei, det har vært hjemmekoslet, det har vært det. Ja, for dere brukte fridagen i går til en liten Palma-tur, IKEA og Primark, var det vel? Ja. Hvordan var det å få koblet helt av fra fotball og kunne slappe av litt? Jo, det var godt. Det ble veldig sosialt, og vi hadde jo sjampparty, så vi trivdes, ja. Ellers så må vi bare ta en rask prat om kampen også. Du forløpt litt på midtbanen der, spesielt etter utover i andre omgangen. Og så blir det litt ned som bekk også. Hvordan synes du kampen var? Altså jeg synes vi gjorde det ganske bra. Vi holdt dem ganske bra i forhold til at vi var 10 stykker. Men det ble en del springing på slutten, for det ble liksom... de spilte veldig mye midten, og så ble vi veldig bred på midtbanen. Så ble det veldig mye springing for seg selv i midten der. Men sånn overhold, så ja, vi gjorde det ganske bra. Ja, for selv om vi er 10 spillere der, så skaper de ikke mer enn de to målene egentlig utover andre gang, pluss et par halvsjanser. Det viser i hvert fall at vi har klart å bygge opp et sterkt fundament bakfra i hvert fall. Ja, altså man merker stor forskjell fra kampen her og første kampen. Vi var mye mer sikre på hva vi skulle gjøre og hvem som skulle gå på. Mye av det har kanskje med litt at vi fikk den formasjonstreningen på fredagen. Hvordan var det å ha den teoretiske praksisøkten der? Jo, altså, vi trengte jo, så det kom jo godt med. Det var ganske bra i forhold til at vi fulgte det så bra vi kunne på kampen også, og det merket man jo. Denne uka her så er det jo bortekamp igjen. Hva må gjøres for å jobbe på denne uka her for å kunne få med seg et resultat da, selv om vi mangler Renate i den kampen? Nei, jeg skal bare jobbe hardt da, og så fase kanskje... Tenk mer på relasjonen mellom oss, også mellom sånn nye fremover i banen. Så har han noe å spille på. Det ser vi i hvert fall at i hvert fall Emilie og Stine har et voldsomt skuddbein. De satt jo et par stikker opp i gresset i dag. Kanskje det kan komme godt med også? Ja, det gjør det. Det kommer nok til å gjøre. Da får du nyte resten av soldagen. Takk.